Finns det en historiker i salen? Nei. 1776. Ikke sant? Altså, i 1976 så var det The Bicentennial. Da feiret USA sitt 200-årsjubileum som uavhengig stat. Gjorde ikke det? Det noen fra Bilia som kan hjelpe oss? Når kom den første Volvoen? Hvis vi kan regne oss tilbake fra den. For da kom vi til T-Forden. Ok, men det du nå sier at USA har hatt 13 år som uavhengig stat uten president? Det kan godt hende. Da noterer jeg det. Det kan godt hende. Det noen fra Bibelen her? Men vi er... Hva er det nå? Vi har alle fått litt å tenke på. Nei. Vi har alle fått litt å tenke på. Er det noen fra Bobsy-barna her? Bobsy-barna? Hardy-guttene? Det er meg. Er du Fenton? Nei, jeg er en Benton. Nei, bare Benton. Husker du Fenton? Hardy-guttenes far? Hardy-guttenes litt lubne kamerat. Nei, det var Chet. Fenton Hardy er Joe og Franks far. Ja. Og han er politimann. Men Chet, hva er han kameraten? Det er Chet fra Hardy-guttene. Hva? Liner det? Syn av kroppen har fått Siv Jensen til å gråte. Men det er ikke et veldig alvorlig program, dette her. Lov å ha det gøy. Ikke? Ja. Når jeg var med Bit for Bit, tok jeg meg buksa. Da begynte Ivar Dyra å gråte. Ja. Har vi skiftet titel på programmet nå? Nei, til Bit for Bit? Nei. Det var litt... Er det følelser? Kan vi gå videre? Ja. Eller var det i magen? Og jeg begynner å lukte svett av meg her, liksom. Det var lenge. Jeg tror kanskje det er meg. Jeg har fått beskjed om å sitte nærme deg, men jeg ser du flytter deg hele tiden. Jeg må flytte. Ellers så dytter en av oss ut av kameraet. Ja. Kom igjen, jobb. Lett programmet. Ja, hvor er vi igjen? Nei.